Snart så skal jeg bort fra dette triste været, de triste veiene, dette triste landet. Snart så skal jeg opp i skyene og reise til et land der alt er varmt, der alt er digg, der alt er fint. Og jeg skal ha det så koselig. Jeg skal vekk fra snøen, vekk fra Norge og komme meg over elven til et fantastisk annet land. Bort fra Norge, bort fra snøen, bort fra vinteren, bort fra det kalde. Jeg skal reise helt alene i et fly, som sagt, over elven og over til et drømmeland. Jeg, Henning, lille myte, jeg skal reise helt alene uten min bestefar, altså uten min kjæreste bestemor, og uten Simon Teie. Jeg skal reise uten kjæresten til bestemor. Jeg skal reise uten bestemor. Og jeg skal også reise uten min kjære pappa, som jeg reiser så mange steder til. Jeg skal også reise uten hans kjæreste. Det er kun meg. Så hvis du ikke har skjønt det, jeg, Henning Myte, skal på språkreise med EF Education First. Jeg gleder meg veldig mye. Jeg tror det kommer til å bli veldig spennende. Jeg har på en måte alltid hatt lyst til å dra på en slik språkreise. Og nå har jeg endelig fått muligheten. Så alt i alt, altså, jeg gleder meg veldig mye. Altså, jeg gleder meg til å møte menneskene. Jeg gleder meg til å lære mer om den britiske kulturen. Jeg gleder meg til å praktisere engelsken min. Og rett og slett bare det å nyte Brighton. Og ja, jeg skal til Brighton, mine damer og herrer. Jeg heter Brighton, og jeg gleder meg også veldig mye til det, for at jeg skal bo på campus, som jeg hørte er et leirighetskompleks, eller bor en leirighet med for deg selv, eller med andre, jeg husker ikke helt. Men jeg skal vlogge derfra, selvfølgelig, og jeg har allerede snakket med noen folk på en sånn WhatsApp-greie, og folk er for gira på at de skal vlogge der, så forvent dritkule vlogger en gang i uken, i tre uker, så blir det tre vlogger fra turen. Jeg kan ikke si så mye erfaringer når det kommer til språkreiser, men jeg er sikker på, etter å ha hørt fra alle vennene, inkludert Simon Teie, at språkreiser er fantastisk. Det er på en måte en veldig fin måte å komme seg ut, da. Du er jo ikke med foreldrene dine heller, som du fikk med deg i starten av videoen. Man reiser helt alene, og jeg tror det er en veldig fin sånn læreting når du skal ut i voksenlivet. Det å reise alene er på en måte en ting du må lære deg uansett. Så hvorfor ikke prøve det med en språkreise, tenker jeg da. Men jeg gleder meg også veldig mye til å utforske byen der, sjekke ut hva de har der. Jeg har også hørt at Brighton på en måte er Englands sommersted, typ. Det er sånn, litt sånn syden, men ikke helt. De har palmetrær der og sånn, så det er litt kult. Så når det kommer til hvordan jeg snakker engelsk, altså jeg gleder meg veldig mye, som sagt, til å praktisere engelsk min i England. Og jeg er ganske flink i engelsk, liker jeg i hvert fall å tro. Og derfor føler jeg på en måte at denne turen her blir ikke for meg for å lære engelsk. Men det å på en måte kunne bruke engelsk min da. Og jeg vet at veldig mange drar på språkreiser for å bli bedre engelsk, og da er jeg sikker på at man også blir. Og jeg kommer sikkert også bli bedre engelsk ved å snakke det da, og ved å på en måte lære det. For det går litt der på skole også mens du er på språkreiser. For ikke bare å lage sånn Q&A-segment i videoen, så skal jeg svare på de spørsmål som dere har spilt på min Snapchat gjennom videoen. Og jeg tenker vi starter med det første spørsmålet nå. Hvilke land kan man dra på språkreiser til? Ok, så det er veldig mange land du kan dra på språkreise til. Det er så mange som 22 land. Jeg kan ikke alle, men jeg vet hvertfall at det er Japan, Australia, England, Malta, USA, og sikkert sånn Frankrike og så videre. Jeg er usikker. Ta så last ned brosjyren som jeg forteller mer om senere, så står det alt om det der. Men i hvert fall da, gjennom turen så på en måte kommer det bloggene hver uke. Men jeg skal også på en måte oppdatere dere da, hva jeg gjør, mine erfaringer og så videre ved Snapchat, som dere kan adde her. Eller også på Instagram. Så husk å ta så følg med der også når jeg er på tur. Fordi at det kommer til å bli en heftig tur! Og da må dere følge med på hva jeg gjør! Det er enig, ikke sant? Ok, la oss ta et tilspørsmål. Hvor lenge blir du borte, spør Isabella. Og som jeg sa i sted, jeg blir borte i 3 uker. Jeg skal være borte fra 27. juni til 15. juli, mener jeg. Ja, så 3 uker. 3 ukers ferie, det er digg. Det er ganske digg. Ok, mens vi er i gang med spørsmålene, så kan vi bare ta et par til. Og her har jeg fått et spørsmål fra Nora. Hei, Nora.
og du spør, du skummelt å reise alene, og gleder du deg til å møte nye folk? Altså, jeg synes ikke det skummelt å reise, å reise alene da. Jeg tror jeg aldri har reist alene sånn på et fly, helt bare meg alene. Ikke som jeg kan huske, men jeg har liksom flytt med venner og sånn til andre steder uten foreldre da. Og på en måte klart meg andre steder uten foreldre. Men jeg synes ikke det skummelt. Jeg digger å på en måte kunne føle at jeg litt selvstendig. Og jeg tror også det på en måte noe veldig fint i den turen her da, at du på en måte kan øve deg på det og presentere det og på en måte bli litt vant med voksne i da, som jeg nevnte tidligere. Ja, og selvfølgelig, jeg gleder meg masse til å møte nye folk. Elsker å skape nettverk, elsker å bli kjent med nye mennesker, og den turen egentlig perfekt for det. Ok, jeg har fått et nytt spørsmål her, og det også egentlig også informerende. Og det hvilke språk kan man lære eller praktisere på EU-språkreiser? Og du kan lære, altså du har fire forskjellige hovedspråk du kan lære, og det engelsk, japansk, tysk og spansk. Altså det på en måte de fire språkene som de satser på EF, så om du dritgod i japansk, eller om du kjempegod i spansk eller tysk, og har lyst til å lære mer om det, eller for så vidt engelsk, så det en veldig fin måte da, på en måte kunne få brukt språket ditt. Så med at når du skal lære japansk, så reiser du til Japan, så lærer du spansk, så reiser du til Spania, så lærer du tysk, så reiser du til Tyskland. I guess, reiser til England, så kan du reise til Malta. Det mye du kan lære, så det bare å velge og prak. Men nå synes jeg har snakket av for lenge, det har vært en lang video, men jeg håper det likte den i hvert fall. Husk folkens, hvis dere har lyst til å lære mer om EF språkreiser, eller for så vidt dra på en språkreise selv, men er litt usikker på hvordan det fungerer, ta så bestill en brosjyr nedenfor, jeg har stort pris på det. Bruk linken, og så, ja, det står masse informasjon der om alt du trenger å vite, om priser, om dator, og hvordan de forskjellige landene og stedene er da. Ta så, bare sjekk ut det, det helt 110% gratis, du bare fyller sånn skjema, så får du da dine par dager. Om du har bestemt deg, og du har lyst til å dra på språkreise, så kan du også ta og servere en plass nå. Hvis du, ja, du kan gå inn og servere en plass nå på EFs nettsider. Kjempefett, bare anbefales altså. Jeg gleder meg kjempe masse i hvert fall. Så ja, om du vil reservere en plass, ta altså på linken din. Uansett folkens, jeg håper litt i videoen her. Hvis du likte den, ta så legge en tommel opp. Abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før. Karne med døde. Men ja, det jeg skulle si, som sagt tidligere, husk å legge meg til på Snapchat og Instagram og alt der. Hvis du likte videoen, ta så legge en tommel opp. Husk å bestille din brosjyre nedenfor. Jeg håper litt i videoen. Vi ses igjen en annen dag, folkens. High five.